God morgen! God morgen! Når var siste gang vi startet vloggen i en bil? I don't know. Det er lenge siden nå. Det føles som lenge siden. Vi har liksom de siste ukene, egentlig, har vi liksom startet med kalenderåpning. Det har vi ikke rekt i dag, så det får vi gjøre etterpå. Men jeg har gura fått post! Yay. Så jeg tenkte at jeg skulle prøve å få åpnet den nå, mens vi kjører til jobben min, men... Nei, det var ikke så lett med en hånd, så jeg tror kanskje jeg må bare stoppe den her, vet du. Herregud, mester på åpne post der. Kanskje. Almost. Søt! Det er nesten på åpnet post, men det er ikke mest på holdet post-ting da, vet du hva? Søteste posten noensinne da, eller? Oi! Dere ser jo feil vei da, men allikevel. Se på de da! Exciting! Jeg har jo ikke sagt hvem det er fra en gang, det var litt frekt av meg, føler jeg. Det her er fra Kjerstin. Tusen takk! Tusen takk! I'm excited! Skal vi se hva som er oppi her. Alt var egentlig litt komplisert med bare en hånd, jeg bare sier det. Oi, oi, oi. Åh. Vi har fått brev. Oi, oi. Oi. Oh my god. Har du tegnet også, eller? Jeg har tegnet. Jeg liker også å tegne Petter. I love it. Her har du Petter. The big question mark. Og så har du mamma Norway Twins. Og så har vi Guro, Kjerstin og Vesla og Pia. Her er vi alle sammen på kortet. Så koselig. Det der er jo... Å herregud, så må jeg jobbe med det da. Det var så fint. Oi, så. Oi. Lese det når vi kommer frem til jobben din, tror jeg. Ja, jeg tror kanskje det. Jeg tror det blir safest. Jeg tror vi skal ta resten når... For jeg kan ikke pakke opp den her alene, føler jeg. Nei. Da er jeg på Toyota. Jeg vet ikke om jeg helt klarer å vise det gjennom vinduet. Jeg skal nå snakke med en takstmann. Som skal se på bilen min. For å klare å finne ut av hvor mye... Eller... Det måtte da takstere bilen. For det må jo fikses etter at noen kjørte på meg. Så da får vi gå inn og høre hvordan dette kommer til å skje. Jeg sendte jo inn elektronisk skadeskjema i går. Petter hjalp meg. Så jeg har ikke fått noe skadenummer som de sa de måtte ha. Men jeg er med at de må ikke ha det før de eventuelt skal fikse bilen. Og det blir jo ikke til at de fikser bilen i dag. Eller nå før jul eller nyttår. For det første så trenger jeg bilen. Og for det andre så er ikke det så lenge til. Så det regner jeg ikke med. Så da får vi bare gå inn og prate med dem. Jeg og Bjørn har kjørt en tur til Nordby-senteret, fordi vi har et par siste julegaverårene, men vi er veldig spent på de her, så vi måtte jo åpne dem først. Den første var jo denne utrolig søte pingvinen her, og det er en... Eller, det er en. Det står Gamsha, håndverksprodusert fra Nepal, faktisk. Oi, oi, oi. Den var søt. Jeg hadde tenkt å lage en pingvin-lyd, men så kom jeg på at jeg er ikke 100% sikker. Åh, Pia Kjepata! De var utrolig nydelige da! Og da er det her Guro-pingvinen, og det her er Pia-pingvinen. Øy, ikke stort meg med gaver! Jesus! Den var jo så søt! Se så søte! Den må vi sette opp i hylla når vi kommer hjem. Det må vi. Cute! Så tusen takk, tusen takk, Kerstin og Vesla! Da er det bare å omgjøre å finne de siste julegavene. Sånn, ja. Hva var det da? Det var telefonen min. No worries!
inn i fallet der bare lung, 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 lung. Så ja da. Oli, oli, oli. Jeg ville vise dem juletre, skjønner du det her, for jeg vlogger. Ja, så derfor så har du kamera mot oss. Mhm, vet du, vi kommer jo ikke til juletre enda. Ja, sant. Vi er på karusell. Herregud, så flekket det er. Dette er karusellen i min type fart. Ja. Sakte, men sikkert. Det var ingenting som sier karusell mer enn det. Nei. So hurry down the chimney tonight. Santa baby. Du kan boke oss til Christmas parties og andre morsomme anledninger. Skal du kanskje ta kameraet sin, du ikke til vogna? Se så fint julet med. Jeg tror at den pakka der er tom. Jeg liker å tro det. Mens de her kan være til Pia. Etasjen minus 1. Etasjen minus 1. Jeg sa etasjen minus 1. Vi var på Feel. Er det det butikken heter forresten? Ja. Ja. I sted, og fant, de har fått inn så utrolig mye greier med grevinna og hovmesteren tema. De hadde kopper, de hadde lys, sånne Kleenex-lignende ting, og forskjellige servietter. De hadde gaveposer, det var så utrolig kult. Og vi skal jo ha middag her på lille julaften sammen med mamma og bestfar, så da tenkte jeg at da må vi selvfølgelig ha de serviettene her. Hvor kult var ikke det her da? Jeg synes 49 kroner for servietter er mye, men samtidig så synes jeg det var verdt det. Nå føler jeg at jeg ser like sliten ut som jeg føler meg. Vi har nettopp holdt på i snart 3 timer med å pakke inn resten av julegavene. Vi har ordnet resten av gaven til Maria og Mari, for de skal vi treffe i morgen. Hva heter det? Bytte gaver. Så nå er det ordnet. Fjo! Nå skal Pia filme en video. Fordi klokka er 9:30, så det passer seg. Så, ja da. Pia skal filme en video, og jeg skal legge ut på bloggen, for det har vi heller ikke gjort i dag, fordi at vi er trenge. Ja da. Skulle gjerne ha vist dere hva vi har pakket inn, men det funker litt dårlig siden vi skal gi det bort. Sånn er det med den saken. Jeg og Pia fikk kjøpt gavene vi skal gi bort, eller gi til Petter felles. Vi fikk kjøpt de siste gavene til hverandre. Vi fikk kjøpt litt strømpegaver til hverandre, og til mamma og til Petter. Vi handler litt til av maten vi skal ha på til jula. Lista begynner å bli mindre. Og det er bra. Så i morgen så må jeg begynne å rydde her og gjøre rent. Og så er det snart jul. Herregud, det er 22 i morgen. Hjelpes. How is this possible? Så, ja da. Da har jeg filmet morgendagens video. Jeg tror aldri jeg har hatt på meg en så mørk leppestift og pysj i hele mitt liv, men jeg prøvde nettopp 6 leppestifter og har drivet og tatt av meg for hver gang. Så det svir litt på leppene, for å si det sånn. Så jeg bare fant ut at vi er litt overpynta på leppene resten av kvelden. Som ikke er veldig lenge, for klokka allerede 10, så jeg skal bare få redigert videoen til i morgen, og så... Au! Ja vel. Det var da Valen Guro på hjørnet her. Klør under øyet da. Det synes jeg. Jeg må finne ut hva jeg skal ha på meg i morgen også, ja, før vi drar. Altså, før vi drar. Vi skal ingen steder. For jeg legger meg, var det jeg skulle si. Kanskje jeg skal ha på meg den brune, men den brune kjolen hadde jeg egentlig tenkt å ha på meg på julaften. Da ville jeg ikke tatt den på meg i dag, i går i morgen. Du vet, en av de dagene. Ja da! Ja, og mamma skal sitte i pysj på lille julaften. Du skal det? Ja.
Mamma sa det i går. Men ble ikke det fryktelig spesielt, da? Nei. Vi fant ut at det ble ikke det. Ja, men, ja, da har hun gitt beskjed til bestefar, så ikke han pynte seg. Jeg tror ikke bestefar kommer til å komme i pysjen. Nei, nei. Jeg vet ikke om bestefar eier pysjen engang. Sånn at ikke han pynter seg, og så sitter vi her og ser ut som sånne fjompenisser. Det ser alltid ut som noen fjompenisser, men jeg vet ikke hva... Fjompenisse. Jeg vet ikke hva var... Takk til bestefar, ja. Det er min nye sang. Ja. Den heter Hei. Mm. Lekker. Fjompenisse var opptatt. Gud, vet du hva jeg ikke har gjort i dag? Pakke opp kalenderen. Ja! Let's do it! Let's do it! Do it, do it! Satt fast i puppen. You know? Stjerne! Because I'm a star. Ok. I dag er det jeg som skal åpne kiks. Den har jeg ikke min. Nei. Snart så har jeg bare masse sjokolade som ligger oppe i den gang. Haha, du fikk en brun! Endelig så er det ikke bare jeg som har fått dem. Ja, ja. Den er ikke god, har du smakt den? Den da? Den brune. Nei. Så skal... Makeup, fikk jeg. Ok, så skal jeg kjøpe. Jeg skal ikke kjøpe noen ting. Jeg skal åpne nummer 20. Og der står det, travel with your mind and body. Ja. Don't mind if I do. Da-da-da-da-da-da! Polynesian Island Tiare Shower Gel. Jeg kan ikke lese, det er sikkert ikke sånn det står, men... Åh! Hva lukter? Den var nesten så jeg tok i slurka. Oi, er det her litt i den der... Jeg glemmer. Er det her bare i en annen line i den serien som du er så glad i, den ja. Mutsch-pst-tinn? Jeg liker den Japanese Cherry Blossom, eller hva den heter for noe, den greia. Pia, it's so sad! Vi er snart tomme! Åh, nei! I morgen skal du åpne en sånn tinn igjen. Kult. It's sad. På julaften så skal vi åpne hver vår, for da blir det en av dem. Jeg skal åpne den store, fordi det er jo min dag egentlig, og Pia skal åpne den. Yes. Så dette blir show. Dette blir show. Nå skal jeg ta litt bilder og sånn av den her. Så vi får lagt den ut på Instagramen. Let me take a picture. Fokus. Fokus! Jeg trenger telefonen din til Snapchat. Det gjør du. Nei, det var jo ikke det jeg skulle. Kiks, dan, kiks. Dan, da. Hvilken dato var det i dag, sa vi? Nei. 20. Det er 20. What is this? Alt er så lett å få det ut. Kjempelett! Skal vi se. Det her er nattkrem! Kult. I like it. Det liker vi. Provides long-lasting hydration, revives and strengthens the skin. Kult, kult. Kix kalender, we really like you. Da sier vi natta fra stugu, eller stuga, eller hva form hun ville sagt. Stugu. Jeg velger å tro at det er stugu. Nå er jeg skikkelig trøtt. Pia har nettopp redigert ferdig videoen til morgen. Jopp, jopp. Jeg skal redigere vloggen. Og så skal vi sove. Vi skal opp, ikke tidlig i morgen. Men, sorry mamma, nå gjespa jeg i vloggen. Men vi skal opp tidlig nok sånn at vi rekker å åpne kalenderene og sånn før jeg kjører Pia på jobb. Fordi, sånn er det. Neida, jeg liker å åpne dem om morgenen, for det er jo ikke så lenge å vente. I dag så åpner vi dem ikke før klokka var nærmere 10 eller noe. Det er for sent. Det går ikke an. Jeg skal også prøve å få filmet en Get Ready With Me i morgen, for vi skal... Det skal vi. Vi skal jo ha sånn venninne-julaften med Maria og Mari i morgen. Så jeg har veldig lyst til å prøve å filme en Get Ready With Me, for jeg er ikke helt sikker på om jeg har gjort det før. Jeg vet ikke. Nei, ikke heller. Men jeg kan prøve i hvert fall.
I hvert fall så kommer jeg til å lage en video hvor jeg viser dere sminka og hva jeg skal ha på meg. Jeg kjøpte noen ordentlig, ordentlig, ordentlig fine sko i sted. På din sko, må man tro, på Amfisenteret. De kostet 200. Var satt ned fra, jeg tror det var 400 eller 500. Så det var en veldig, veldig fin pris, og det var akkurat sånne sko som jeg hadde lyst på kjempelenge. Og så er det så irriterende at du, vi bruker hver vår størrelse nå. Jeg får ha dem i fred! Woop, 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 woop. Sier du, det er du som pleier å stjæle ting her. Altså ikke stjæle sånn i butikken stjæle, men sånn av mamma og sånn. Ja, du kan klage på at jeg stjæler ting fra mamma, det er helt sant det. Men jeg viser dem ikke i vloggen, for da viser jeg dem i videoen i morgen. Og så får vi bare si... Du gjorde det igjen, sorry mamma. Da får vi bare si tusen takk for i dag. Håper du har hatt en kjempefin dag. Nå forsvant Pia ut av kamera, der er vi tilbake. Tusen takk for i dag, håper du har hatt en kjempefin dag. Ses i morgen, og sov godt. Ja da. Jeg glemte at jeg hadde levetid for meg.